Plus av det, vi prøver å finne ut over tid Larvik tatt en seriekamp i Norge sist. Og Håndballforbundet sin statistikk går tilbake til 2001 og 2002. Det er fryktelig mange år siden dere har tatt en håndballkamp. Ja, det er det, men jeg er ikke så veldig opptatt av det som skjedde i 2001. Vi er opptatt av neste kampen, og det er kanskje grunnen til at vi har holdt så lenge. Oh!
Så kan vi informere om at i kveld så har det blitt satt publikumsrekord i Aquarama. Tallet 2097! Takk for at dere kom! Hun er definitivt ikke yngst, men i dag var best Kristine Lunde Borgersen! Mer populær enn Elvis. Filmer den. Ja, ja, ja.